Halla boys, velkommen til denne sjuke 2000 XR-en min på Jammin Jars. Gjerne sub og like, vis glede for at jeg gidder å laste opp på YouTube. Jeg streamer også på twitch.tv/brenntv. Følg meg der òg, streamer nesten hver dag. Lener litt bak og ny seieren. Ja. Hopp sammen nå. Oi, av fire. Hopp ned nå. Ja, de er sammen nå. Blå der. Jobbe nå, jobbe! Sammen. Der ja! Deilig! Åh! Kjedelig spill. Hvem i helvete sa det? Nei, det er mer. Det er 19.000. Hopp sammen nå. Åh! Den er sjuk. Nei. Hopp sammen nå. Det er noe med å klippe, chat. Noe med å klippe. Kom igjen nå. Hoppe sammen nå. Ah. Nei, jeg tar det. I take it. Det ble stream hele natten. Det ble stream hele natten.